Velkommen til de som sitter og følger med på denne kampen fra Ekeberg, KFUM Skeid. Vi måtte gå over på Skeikanalen igjen på grunn av uløste problemer med MyKuyo-systemet. Vi visste hva det gjelder. Problemet med at bildet lagger og hakker, og det, sånn kan vi ikke ha det når vi sender skeikamper. Ridovan. Jens. Over til Tom Skogsrud, som spiller venstreback I dag. Og farlig der. Erik Stafford Germundsson spiller på topp. I stedet for Tabakoli. Spiller sammen med Mustafa og David Hixon. Midtbanen har Henning Tønsberg Andresen kommet inn. Spiller med Jens og Hassan Josef. Så har vi også lillebror alle sammen i par med Mansour som midtforsvarer. 0-0 står det her altså. 4 minutter spilt. Ida Lysgård I mål, som vanlig. Flott spillevær her på Ekeberg matchbane. Ikke en sky på himmelen og grønn kunstgressbane. Prøver Jens med en stikker til Stafford, skal vi kalle han det. Kommer KFM på en, ja det vel frispark, ja. Frispark til Skogsrud der. Nei, klart frispark til Stafford på hjørnet av 16-meteren. Da det klart for Rungved spesial. Kanskje vi kan få en perle tilsvarende den mot Mo på bortebane I fjor, som de fleste husker. Smalt inn I krysset. Skogsrud, nei det Jens. Rett I klippene på KFM.
litt ampert her nå I begynnelsen. KFM-spilleren var ikke enig I det frisparket der. Hassan, Ahmad, Mustafa, Hassan. Mustafa ut til Andresen bra forsøk der Arshad Stafford forstyrrer keeper. Får ikke noe ut av det. KFM overtar. Vi skal rydde opp. Kommer koffa. Rido bryter fint der sånn. Skogsrud. Får innkast. Nei. Mustafa jager den. Kommer Stafford og Hixen fram. Presser forsvaret her. Stian Pettersen, tidligere skjærspiller. Også vært innom Kjelsås. Ser vi her I bildet. Rido tilbake til keeper. Redder den så vidt fra innkast Rido. Svend Andresen. Jens, lue I foranledningen.
krosser der og ride være og rydder opp. Felling der, Skogsrud. Ikke notert en målsjanse enda. Spilt 14-14, og det 0-0 her på Ekeberg. I flomlyset en torsdag. 23. februar. Fin kveld for fotball. Selv om det midt på vinteren. Jeg lurer at to manner I dag går inn og Legger til Tønsberg Andresen, får han gjort noe med vårt kula? Nei. Får en smell der KFM-spilleren og blir liggende nede. Jobb, Sami. Det ny tryttpark til Schein. Skogsrud tar det. Får en farlig sjanse nå da. Går en sleivspiller ned. Og Jens Fyrer over. Halve sjanse der til Scheid. Spilt 17-30 og 0-0 står det. Presser høyt og får tilbake ballen med Josef Hiksen. Og nesten. Stafford tilbake til Rido.
godt forsøk der av Scheid. Og der det skåring. Der det 1-0. Og det var Mustafa. Passning Hiksen. Vi har spilt 19 minutter og 1-0 til Scheid. Fint mål var det. Koffa. Nei, mister ballen og Rido overtar. Andresen til målskårer Mustafa. Går selv da. Nei. Fana selv inn I golden. Scheid har hatt overtak I denne kampen. Leder 1-0. Koffa kommer på noen vi sitter innimellom. De skal ha standard pålegg. Nydelig løst der av Jens til Mansour. Bryter Stian Pettersen. Han rask. Men Mansour løser den. Tinkast. Halvspilt første gang. 1-0 til Scheid. Mustafa Ahmad. Bryter fint der Andresen. Kommer seg på en kontring. Heksen, hva faen til? Ut til Stafford.
Mustafa prøver å finte seg forbi. Skyter like over. Bra forsøk av Mostar. Vi noterer en ny sjanse. Passning av KFM og Scheid kommer nesten frem til Stafford. Scheid presser høyt. Han spiller seg fint ut her. Bra teknikk på spilleren til KFM der sånn. Fått gjøre det. Skuddet kommer, og det går langt til siden over. Jeg synes det første bra på de kampene. Venstre, Yusuf, Jens over til, til Ayub, Guido. Stafford mister. Blir på høyre kanten. Kom innlegget. Lyskår på den. Våken her, lyskår. Jobbe klarerer. Hoffa kom seg inn I femmeteren, men sto med ryggen til mål der og fikk ikke avflyttet. Da så det ut. Kommer bølge 2. Skal han skytte da.
spille seg gjennom, og det gikk ikke. Det for enkelt for Lisgaard. Kommer til å legge ut scoringene på chatten på kanalen vår, så hvis noen vil skrive inn noen ord der, så det bare å taste I vei. Erik Staffold Germusson nede med en liten trendsmell der. Scheids forsvar representert ved Jens her ball opp til målskårer Mustafa Kommer inn I feltet. Ja, Skogsrud rydder opp. Jens bra fram til Eksen. Stopp bak to av de seks målene Skjedde har skåret hittil I treningskampene, Eksen. Hassan har også nå to skåringer. Sammen med David Tavakoli. Mustafa igjen. Teknisk detalj der, og dommeren kunne gitt fordel, men velger å gi frispark til Mustafa Hassan. Skogsrud. Ja, det gol igjen. Og hvem som skjuler seg bak I den drakta? Det Tønsberg Andresen. Første scoring I Skeid-drakta. Fint mål. 2-0 til Skeid. Spilt 32-50. Thank you.
Det må jo sies at det var forferdelig forsvarsspill der sånn, så han kom veldig lett til. Nevnte Andresen. Hans ord, lang ball opp mot Stafford. Så de hadde lite gitt den på bilpeppet, men ok, det var fin lærning. Ja, der har det 3-0. Hva skjedde der? En forferdelig klarering fra keeper, og ballen spretter i Stafford, og det er 3-0, og det Andresen igjen. Vi har spilt 34. Også til Scheid. Det har nesten ikke sjanser, men når det først kommer en sjanse, så blir det mål. Frispark der, ja. Ikke tvil om det. Ja, da kan dette se til å bli en omvendt reprise av fjorårets treningskamp. Da blir Scheid rundspilt. Tappte 5-1 her oppe. Nå er det 3-0 til Scheid. Nydelig passning over til Hiksen. Som roter den ut sidelinja. KFM overtar. Nesten inn til Mustafa der fra Eikesen. Nei, får ikke frispark. To mål skår Andresen der i forsøket på å trenge gjennom. Rido. Han driver inn Mustafa der. Ja. Hardt, tungt skudd fra Jens. Thank you.
din, da! Hallo, ja. Altså? Bra stoppa der av Rido. Jobba hardt I dag, Rido. Skårer lite, men spiller fram andre. Skaper mye. Rask. Bevegelig. Da det corner for KFU. Kan du få en redusering på tampen av første gang. Åh, nære på. Veldig nære der, og at de får en redusering. Kommer ikke til skudd der, eller? Skjedd igjen, Hiksen. Ja, få frispark. Se hva som bor I denne Hiksen. Rask, teknisk. Rungved tar frisparket. Ja, langt over hele mølja og ut til innkast. Ligger han til å bli årets dårligste frispark hittil. Eller for I hele år, for å si det sånn. Null til seg der, altså. Selv om man ikke skal legge alt for mye resultater I treningskampene, så det absolutt lovende det Scheid viser opp her I dag, og I de tidligere kampene hittil I år. To seier, altså. Ett tap for Strømmen sist. Ikke noe annet til en seier her. Snart første omgang over. Tre minutter igjen. Scheid overtar igjen. Mustafa. Skal han skyte da? Vi stoppet I siste liten der. Passningen, Andresen, fra en KFU-spiller. Hiksen går inn. Skal ha fire. Blir akkurat det ballen. Hello.
Nydelig ball inn fra Jens. Ja, det blir ikke noe ut av den. Keeper skader seg. Det var ikke Mustafa sin feil, tror jeg. Kommer seg opp igjen. Inn I siste spillminutt. Ikke noe med Hawaii nå, sier Nordli fra tidlinja. På høyre sida. Så vi får en sen redusering da. Den kommer får du ikke før I 18, vet du. Ja, Pettersen legger inn. Langt over. Det vel symptomatisk for KFM I kveld. Fått til veldig lite. Hatt en stor målsjanse. Det alt. Så 3-0 til seg, det ikke så gærent ut fra å spille sjanser. Det blåser rom her. Første gang ferdig, 3-0 til seg. Vi tar en pause. Men jeg kan ringe deg da du på jobb da. Vi ser hva KFM kan få til I denne andre gangen. Absolutt fortjent at Scheid leder 3-0. Nære på der. Mustafa Hassan og 2- og 3-0 ved Henning Tønsberg Andresen. Beholdningen hittil. Koffa har hatt en stor sjanse I løpet av første gang. På stillingen 3-0 til seg. Så det det ingen bytter på Scheids lag. Ikke en smell I øyet der, Ayoub Alassami.
jager den Stafford. Viste seg lurt I første gang da han forstyrret keeper, fikk ballen på seg og tenkte på andre som kunne legge den I mål på 2-0, tror jeg det var. Kom på fem. Litt kort utegår der nå. Munnbruk. Dommeren setter seg lei på kjeftingen her fra enkelte. På Tixen fikk nu ut av den. Alle Sami. Få dårlig passning fra Rido til HSV-spiller der som sender den fram, men dårlig adresse. I feltet. Nei, Koffa sliter med å få til noe I denne versen her. Skjønnen har full kontroll. 3-0. Frispark midt på Scheis halvdel. Kom på løpet. Stoppes av Rido. Hens overtar. Kommer fastningen. Kontering. Nei, den renner ut I sanda. God mulighet til en kontering der for Scheid. Vinner en ballen Andresen over til Skogsrud.
Hiksen flyker til til Josef som misser. Passer 8 minutter I andre gang. 3-0 til Scheid. Frispark der, ja. Det gjør det. Kom innlegget. Ah, bra redning av Lysgård. Stor mulighet til Koffa der. Det en sjanse til HFN. Kommer den. Får de skutta, gjør det, og reduserer. Reduserer til 1-3, KFM. Forsering av Rido som gir Scheider corner. Skal Koffa komme tilbake I denne matchen da? Scheid vinner ballen. Nydelig av Josef. Hiksen får med seg ballen. Får til et skudd, men den går til corner. Skade på en KFM-spiller der. Ja, har du bara hängt längre? Ja. Fast
offside på Stafford. Presser høyt og vinner ballen tilbake. Stafford til Mustafa som faller. Josef. Problem med fokusen her nå. Flomlyset. Fem igjen innenfor Scheids 16 meter. Scheid kommer ikke ut av det før nå. Det blir en kontering da. Hassan, Mustafa, hva gjør han? Følg tilbake til Rido. Innfeltet fra Jens. Og inn til keep. Litt mer med nå. Skal vi få en ny redusering da. I feltet. Inngå på. Med skuddet. Stafford, men det var ingen til å ta mot den. Stafford. Han visste ballen, skulle ha spilt støtte til Jens der. Koffa. Det
Spilt 18 minutter andre gang, og det står 3-1 til Skeid. Skudda. Legge. Ja, får Hedda ut Scheid. Og der renser Mansur den ut. Kofrem kommer igjen. Kommer langpassningen mot Stafford. Så fort Scheid vinner ballen. Rett opp, og nydelig dragning der av Stafford. Erik Stafford Gerbmundsson viser hva han kan. Og får frispark. Tofos rubling. Mustafa kommer inn i feltet. Keeper redder. Rido. Legger tilbake. Tomål skår Andresen. Til Josef. Hiksen. Da er det Scheid som har etablert seg inn i på K5s halvdel. Det skal jeg ikke sagt, for der rant den ballen ut i sanda. Eller snøen. Mulighet for KFM der. Villa Corner. Så ikke helt at det var riktig, men Vinnemann, jeg lurer på meg. Jeg hører seg likevel. Kan du høre det fra 5 meter at den er bortom? Hei, Vinnemann. Du må hjelpe dommeren din. Come on.
Stefan Hiksen sette gang en kontering. Stopper litt opp, tar med seg Rido. Scheid velger å rode ned. Og Jobb. Straffer du vinner den. Josef. Jens over til Skogsrud. Kommer innlegget. Litt for keeper. KFM leder 1-0 I andre gang altså. Scheid skårer 3 I første, så da står det 3-1 til Scheid. Frist på etter seg. Josef. Bra, Josef. Den så over til Hassan. Nesten fram til Rido. Så bryter Scheid tilbake. Vinner igjen ballen. Fint der av Josef. Blir tatt. Det der. Jens Rysberg bokser ned I feltet og får ut ballen. Thank you.
Passning av KFM og Scheid overtar med Josef. Finner ingen å spille til. Der fant han Rido. Så Jens på løp der, men var litt for sent med å ta beslutningen om å slå passningen. Bytte på Scheid. Ser som det Dreni Ademai som skal inn. Da det vel Da det Stafford som går ut. Erik Stafford Germundsson inn Dreni Ademai. Vi har spilt 31 minutter av andre gang. Stillingen 3-1 til Scheid. KFM absolutt bra med I denne omgangen I forhold til første. Selv om vi bare har notert en stor KFM-sjanse I tillegg til skåringen. Scheid har ikke hatt en jettesjanse I denne omgangen. Så sjansefattig med andre ord. Kommer Koffa. Blir stoppet. Jens. Presis til to målskårer. Tønsberg Andresen. Andresen. Slå innlegg da. Kommer til Mustafa Hassan som ikke får noe ut av den. Thank you.
Scheid har også fått på Petter Sørensen Egor, som I troppen. Nummer 8. For de som har allerede kjent han igjen. Fotballen her. Har vært I Ljungskile I Sverige. Og Strømmen og Lørnskog. Før han har kommet tilbake til Scheid. Forlot Scheid I 2012. Som ligger ned nå da, tror Det en KFA-spiller. Er det Oli gestikulerer på sidelinja. Kjent stil. Åker ut mot Drenja de Mai. Kommer Koffa presist fremover. Den ute. Meget sjansefattig I denne gangen I denne omgangen. Koffa skåret etter 10 minutter etter pause, og etter det så har det stort sett vært spill fra 16 meter til 16 meter. Enkelte besøk innenfor, uten at det må ha blitt farlig. Bergersen også innpå. Farlig klarering av keeperen. Mustafa får sette over et skudd uten at det ble for alt for farlig. Jens med en liten krampe der, det du ser.
Den går ut I corner. Spilt 41 minutter. Og begynner å haste for KFM hvis de skal få en scoring til her og presse Scheid. Prøver et skudd. Ja. Brukbart skudd, langskudd. Noterer det som en sjanse. Ut fra Lysgård. Til KFM. Gult kort der til til Sørensen Negård. Nære. Den gikk forbi alle og forbi Lysgård og forbi mål. Vi noterer en sjanse på den. Mustafa. Ikke fullt så heldig med passningen. Da det 10 sekunder igjen av omgangen. Det blir ikke lagt til noe særlig her. Dommeren pleier å blåse av på tid, selv om det bytter treningskampene. Forsøk for Koffa. Ja. Går til corner. Den aller siste mulighet for å få pynt på resultatet.
kommer corneren. Jonas Bergersen som renser unna. Trenja de mai. Går på et løp. Han blir dyttet unna der. Josef vinner tilbake. Bergersen. Ja, ser som dommeren legger til tid. Josef. Ja, mister. Der blåser dommerne av. Scheid vinner 3-1 her på Ekeberg over KFM. Og jeg tenkte vi skulle få et litt intervju med Tom Nordlien.